Yo, folkens, velkommen tilbake. Nubrik her, og nå skal vi spille mer Bloons. Forrige uke så kjørte vi på Beginner Map med Impopable. Denne gangen så tenker jeg at vi skal kjøre på med litt vanskeligere. Jeg lovte dere at vi skulle ta det som var vanskeligere enn Advanced. Jeg husker ikke helt hva det het. Men som dere sikkert hører, så er jeg fortsatt syk. Ikke vær for hard mot meg. Her er vi Intermediate, og så blir det vel Advanced. Og det kan bli sykt vanskelig, faktisk. Skal vi se, hva er det som er hard da? Er det ekspert? Wow. Ok, vi kan ta det mappet her. Vi kan prøve det mappet på Impopable. Dette kommer til å bli sinnssykt vanskelig, folkens. Be nice with me. Rett og slett. Vi får bare ta og starte med en liten sånn kompis. Så får vi se hvordan det her går. Vi tar jo så klart høy hastighet. Jeg får egentlig bare få ut så mange monkeys så fort som mulig. Jeg vil i hvert fall ha 4 monkeys veldig, veldig fort, før jeg begynner med noen banana farms. Så la oss bare få det i gang. Jeg har jo double money, så ting går litt lettere, men du er jo avhengig av å ha double money hvis du skal klare deg på en poppebop. Så vanskelig er det blitt. Vi vil se hvor langt er det vi klarer å komme oss nå av. Da har vi 2 monkeys oppe veldig, veldig raskt på runde 5. Vi får jo 1 monkey gratis når vi begynner runde 9. Så det hjelper jo veldig. Det som også er fint er at vi har ganske bra popping power nå. Så på ett skudd så klarer den å ta lilla, tror jeg. Nei, rosa balloons. Jeg lurer på om vi kanskje bare skal prøve å få opp en banana farm, jeg. Bare kjøre hardt med en gang. Skal vi se, da skal jeg kjøpe en sånn en. Nå er vi ikke langt unna, altså, å få... Sett opp den der. Til å få oppgradert den her, så jeg tenker jeg bare tar og kjøper 10 sånne. Så da vet jeg at når jeg brukte opp alle de der, så er vi i riktig level. Skal vi se. Vi kan ta og nå sette ut enda en sånn. Oppgraderer vi den. Så kjører vi på med upgrades her, sånn. Vi må klare det her. Men vi må også være veldig, veldig forsiktige, siden hvis vi ikke konsentrerer oss helt, så kommer vi til å ryke, og det skjer sinnssykt fort, folkens. Så be careful. Be careful. Det her er faktisk mye vanskeligere enn man tror. Og husk at jeg også nå dreper alle i midten. Når de går forbi området i midten, så er det for sent. Rett og slett. Og det må vi tenke på. Vi kan ikke la ting... gå for fort. Sånn som der, det var faktisk nesten, altså. Det var nesten så vi røyk på en blemme der. Og det kan ikke skje, altså. Det kan virkelig ikke skje. Så jeg tenker vi skal ta og... Vi burde få opp en balloon shipper. Nå veldig, veldig fort. Som jeg setter der, sånn. Og så trenger jeg mer... Jeg trenger mer penger nå. Jeg trenger virkelig mer penger nå. Med å få opp en banana farm til. Jeg ønsker å ha 3 banana farms. Det er liksom det optimale. Skal vi se om vi får tak i enda en der. Åh, vi kan ikke sette den der. Da må vi sette den der. Så skal vi prøve å oppgradere de. Vi må også ta og oppgradere den her litt. Oppgradere den så langt vi kan. Jeg velger å oppgradere alt på venstre side, siden det er litt lettere. Skal vi bare få denne her også. Sånn. Nå skal vi oppgradere banana farms, og så skal vi prøve å få ut et tower. Nå har vi fått begge de to her opp, sånn. Da skal vi ha en monkey village, som gjør alle rett og slett bare enda mer OP. Dere kjenner jo til det her, men jeg har en feeling på at vi skal klare det her nå, altså. Vi skal ha enda en balloon shipper ut der, sånn. Rett og slett bare for å prøve å være på den sikre siden. Og nå skal vi også prøve å få opp en supermonkey. Så nå må vi ta og grinde litt. Men det tror jeg kommer til å gå ganske greit. Som dere ser så går jo ting veldig av seg selv nå. Og der fikk vi også nok penger til å få ut en supermonkey. Men jeg setter der. Gradere re-rangen med en gang. Vi trenger også en supermonkey på oversiden her, sånn. Og så må vi oppgradere sånn at den kommer opp til plasma ganske fort, sånn at den faktisk kan ta LED. Jeg tror at supermonken kan ta LED når den har plasma. Litt usikker, men jeg tror det. Kommenterer gjerne i beskrivelsen hvis du vet om den gjør det eller ikke. Vi begynner å tjene ganske fort med penger. Jeg lurer på om jeg oppgraderer en sånn. Siden du ser jo at laseren klarer ikke å ta dem.
Vi klarer oss ganske greit. Jeg tenker vi bare tar og oppgraderer alle disse her nå, jeg. Til den der, hva er det heter da? Jeg husker ikke hva det heter, jeg. Det heter et eller annet. Banana Republic er det. Banana Republic, siden da begynner vi å tjene enda raskere penger, og det er veldig, veldig viktig. Vi trenger også siste oppgraderingen etter hvert, men det er litt for tidlig. Vi er bare på runde 35. Vi må gjøre oss klare nå snart, fordi nå kommer Moabs ganske raskt også. Vi skal få opp en supermonkey til. Det trenger jeg. Skal vi se, den skal vi ha her sånn. Den skal også bli plasma, og når Moaben kommer da, så er vi ganske forberedt. Da kommer vi til å gjøre veldig, veldig mye rask damage midt i her. Men jeg ønsker å også få opp et Ice Tower. Sånn at vi tar og slover dem alle. Det kan vi også trenge. Men jeg tar en liten pause her nå, og så kommer vi tilbake straks når jeg har fått litt mer penger. Nå begynner vi å ha en god del penger her, og vi er faktisk bare på runde 41. Vi skal ta og få ut en sånn her. Med en Viral Frost enhancement på seg, og så tenker vi å prøve å få det på andre siden her også. Vi har ikke helt pengertidene helt enda, men vi tjener ganske fort med penger da. Jeg lurer på om jeg skal prøve å oppgradere en til Robomonkey. Kanskje vi skal ta begge og to opp til Robomonkey. Jeg ser at pengene fyker nok så fort opp, og nå kommer Moaben om to runder. Den er veldig greit å være klar for, og jeg har lyst til å få den Moaben fort som fy bort. Jeg er også nødt til å oppgradere disse her. Jeg tenker vi oppgraderer de før vi tar Frost Tower opp. Siden den her kan suge inn Moabs, og det er veldig, veldig fint å ha. I hvert fall når Moaben kommer. Dere kommer til å se det med en gang at den kommer til å bli suget inn. Med mindre Robomonkene klarer å ta han veldig fort. Som jeg for så vidt også håper at den gjør. Åh. Jeg er helt ødelagt i halsen. Har jeg mer drikke her et sted? Nei. Det har jeg faktisk ikke. Men som dere ser her, så ble Moaben suget inn med en gang, og borte vekk var den. Så det gikk veldig fint. Da har vi også oppgradert begge Bloomshipperne opp. Vi prøver å få den her til å bli Viral Frost. Den her må vi også oppgradere til Radar Scanner. Jeg fatter ikke at jeg hadde glemt å gjøre det. Fordi Radar Scanner er veldig, veldig viktig for Camo Balloons. Det er viktig å få bort de Camo Balloonsene så fort som fy. Så skal vi prøve å få Viral Frost her sånn. Der, da tenker jeg vi kan ta og vente litt og prøve å samle penger til å få oppgradert den her. Sånn at vi får tjent enda mer penger. Der, nå har vi endelig tre banana farms maksa, så nå kommer vi til å tjene så sinnssykt mye penger. Jeg trenger mer CC, så jeg tar og oppgraderer to ninjas på hver sin side. Sånn at vi får litt CC fra de. Jeg tenker også vi tar og kjører ut en wizard, siden de er også veldig fine med tornadoene sine. Nå er det egentlig bare å spamme ut med masse tropper, eller towers. Skal vi se. Vi må få ut Robomonkeys. Jeg tenker vi skal ha i hvert fall fire stykk. Skal vi se, hvor er det vi har dem plassert? Ok, vi har dem plassert der. Vi trenger en der, og vi trenger en der. Sånn. Da har vi fem monkeys ute på mappet. Det går veldig fort nå. Vi er på runde 57. Jeg skal få alle disse her opp til Robomonkey så fort som mulig. Skal vi se. Yes, også den der. Og så skal vi ta siste oppgraderingene på dem. Så nå tjener vi såpass mye penger at det går an å vente litt nå. Nå tror jeg vi har ganske bra setup. Runde 58, ting går veldig, veldig fort, som dere ser. Vi klarer oss egentlig ganske greit. Det er veldig få ting som jeg ser går innenfor sirkelen i midten. Så det er veldig, veldig fint, og vi tjener masse penger nå. Nå har vi faktisk nok penger til å ta og oppgradere til den siste Robomonkene, og det kommer veldig, veldig fort inn med penger nå, og det er så bra. Jeg liker å se at de kommer. Jeg tenker vi skal ta og kjøpe noen nye Bloomshipper også. Vi skal ta og sette dem litt lenger ut. Jeg skal også oppgradere den her. Max, sånn at vi får laseren, det har jeg faktisk helt glemt å oppgradere. Det er også litt viktig oppgradering, som du ser, den laseren, den har en ekstrem stor range. Og nå tar jo den og faktisk popper nesten alt. Bare den laseren i seg selv. Så laseren i seg selv er jo helt genial, som du ser. Virkelig å anbefale. Nå prøver jeg bare å få nok penger så vi kan oppgradere alle til de svære supermonkene. De heter Technology... Nei, hva var det het? Det ser vi nå snart. Technological Terror, tror jeg det heter. Technological Terror, ja. Det er det de heter. De er gærne. Skal vi se, så er det en der, det blir siste.
basically så tror jeg vi kommer til å klare en Pokéball nå. Vi har liksom kommet over den vanskeligste delen, og det er det å komme i gang og få i gang økonomien. Det er det som er vanskeligst og tyngst. Så nå har vi jo 5 Technological Terrors ute, og ting går veldig, veldig fort. Nå skal vi ta og få ut noen Balloon Shippers. Helt her oppe. Jeg har lyst til å sette det innenfor der sånn. Så hvis vi setter ut disse, så vet jeg at de kommer til å suge opp Moabsene veldig, veldig fort. Og det er det vi må tenke på. Vi må få unna Moabsene, så det er Moabsene som er farlige. Varer de for lenge, og så popper de sånn cirka her, og så forsvinner de veldig, veldig fort, og det er skummelt. Det er veldig, veldig skummelt. Skal vi se, det jeg også tenker vi, å sette ut er noen sånne. Er ikke det Q for å få ut de, ja? Det er E. Vi skal ta og sette ut hvert fall en, ja, vi kan ta 6 stykker. Og så oppgraderer vi de maks på venstre siden, siden de stønner Moabs. Trenger vi mer penger. De stønner Moabs, og det er veldig, veldig greit å ha. Jeg må også sette de der på strong, det må jeg ikke glemme. Siden hvis du ikke har dem på strong, så kommer de ikke til å targete Moabsene. Noe som faktisk er hele poenget med de sniperne her. Så det er bare å ta og oppgradere det her maks på venstre siden, og sette dem på strong her sånn, folkens. Hvis ikke så er det nesten, ja, den funker nesten ikke uten. Så det. Det ser veldig, veldig greit ut nå. Trenger litt mer penger bare. Så jeg føler meg helt komfortabel. Ting koster ekstremt mye penger. Det vi nesten kunne ha gjort er å fått ut enda en Monkey Village der sånn. Så vi oppgraderer den. Skal vi se. Sånn at vi får tjent enda litt mer ekstra penger. Du er strong, du er strong. Bra. Det er penger som gjør deg king her sånn, så det er bare å stå på med å få så mye penger som mulig. Det er det som gjør at du klarer din Pokéball til slutt, så stå på. Nå er vi på runde 73. Det ser ut som at vi klarer det her nå. Vi begynner å få en ganske, ganske så grei base, som dere ser. Og der har vi de oppe. Skal vi se. Nå tenker jeg vi skal ta og få ut Glugans på alle 4 områdene her sånn. Setter de ved siden av de der. Oppgraderer de også maks på venstre siden. Det er det som er mest effektivt. De popper dem ekstremt fort. Og det er veldig, veldig greit å ha. Du må bare vente på pengene. Det er pengene som stopper meg. Altid pengene som stopper deg i Bloods. Skal vi se, nå er vi på runde 75. 10 runder unna. Det går sweet, ass. Det her går sinnssykt sweet. Skal vi se. Der, da har vi maksa de. Det vi kan gjøre da er å få ut flere av disse superbankene. Det er det eneste vi må gjøre nå. Nå har vi nok CC, altså crowd control. Så jeg tror vi klarer å overleve det aller meste, så lenge vi bare har nok damage til å ta dem med. Rett og slett, det er alt som står igjen. Nok damage. Og nok penger. Vi har jo også en active ability, så hvis det er krise og ting går i midten, så kan jeg trykke på den. Jeg burde egentlig ha musa mi over der sånn hele tiden, sånn i tilfelle ting skjer. Så jeg ønsker virkelig ikke å dø nå. Jeg er på runde 78. Vi klarer det her, folkens. Vi skal klare det her. Nå har vi 6 sånne også, så hallo. Det burde gå helt fint. Det burde ikke være noe problem. I det hele tatt. Skal vi se. Runde 79. Oh my god. Det ser ut som at vi kommer til å klare det her. Det ser søren meg ut som at vi kommer til å klare det her, folkens. Ah! Her er det sykeste. Er det mulig? Hvis vi klarer det her, altså. Oh my god. Dette er en av de vanskeligste mapsa som finnes. Og vi nailer det, folkens. Det er 7 sånne svære supermonkey-gjerninger. Technological Terror Supermonkeys. Wow. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Åh, Glugen er level up. Interessant. Hva er det den har på den siden her, da? Glues everything. Everything on the screen, ja. Skal vi se hva som skjer når jeg trykker på den. Skal vi se, vi må bare vente til det kommer litt mer ting her. Skal vi se. Bam! Ja, nei, jeg vet ikke om det skjedde så veldig mye. Jeg kan ta og vise dere hva som skjer når vi trykker på disse. Skal vi se. Woo! Så når du ser på skjermen, så bare kommer det masse sånne der blasts ut, og de er sinnssykt sterke.
Nå har jeg ekstremt mye penger, jeg skal ta og sette ut flere supermonkeys. Jeg har ekstremt mye penger da. Skal vi se. Vi driver leksene litt, og da ender det opp med mye penger. Nå går det veldig, veldig fort også. Har vi muligheten til å få ut enda en til? Er den innenfor? Den er akkurat innenfor, vet du. Da får vi enda mer penger, enda raskere. Så siste innspurten nå, det er bare 200 igjen. Så vi klarer det her. Vi klarer det her, altså. Kommer til å klare det. Det er bare å fortsette å oppgradere. Fortsette å oppgradere så mye du kan. Så kommer vi til å klare det. Oh my god. Men nå er det kaos da. Nå hadde vi ikke klart å overleve mye mer lenger. Come on. Come on. Come on. Come on. Er det siste runde, eller? Er det her siste runde, eller? Oh my god. Se på det kaoset her. Jeg bare bruker de der og den. Kom igjen. Kom igjen. Vi klarer det her. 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 Vi klarte det. Folkens. Vi klarte det her. Og jeg har ikke stemme, så jeg klarer ikke å skrike. Og nesa mi er tett. Men hallo. Vi klarte det her. 7 tokens, 2400 cash og impoppable medalje. My god. Det var ekspert. Finnes det vanskeligere? Det finnes veldig mange ekspertmaps som vi har nødt til Extreme. Oh my god. Er Extreme neste challenge, eller folkens? Er Extreme neste challenge? Dere bestemmer i kommentarfeltet. Uansett, tusen, tusen hjertelig takk, folkens, for at du så på. Legg gjerne igjen en tommel opp, det betyr utrolig mye. Og subscribe hvis du ikke har gjort det. Del videoen med alle dine venner, og har du lyst til å bli Bloons Pro? Da følg tipsene mine. Uansett, vi snakkes, folkens. Stay awesome. Adios.